God dag og velkommen hit. I dag skal vi se på tips og triks for å bli bedre til å snakke norsk. Så, jeg er jo da Tor, jeg underviser norsk her på denne YouTube-kanalen og på Spotify hvis du hører der. Og i dag skal vi bare gå rett inn på hvordan du blir flinkere til å prate. Fordi jeg har veldig mange elever som har problemer med akkurat dette. De blir veldig flinke til å lese og lytte og kanskje skrive, men klarer ikke å snakke norsk. Det er veldig vanskelig å gjøre, spesielt særlig hvis du aldri har øvd på det. Så la oss se på hvordan du mestrer akkurat dette. La oss starte. Nummer 1 er da å for det første lytte til språket. Ok, lytt. Så lytt til podcasts, lytt til serier, lytt til YouTube-videoer. Bare hør hva folk sier, og sørg for å høre på veldig mange dialekter, ikke sant? Så i denne kanalen jeg er her, så har jeg også Tromsøsnakk. Jeg har Tromsøsnakk, og på Tromsøsnakk så snakker jeg sånn her. Jeg har en dialekt, og på dialekter så kan du bli eksponert for en annen type måte å snakke på. Men i akkurat denne videoen i dag så vil jeg da snakke med slik Oslo-dialekt, som er mer østnorsk, som du som oftest hører fra de fleste lærere, og det som er nærmest bokmål, som da er skriftlig norsk. Så, jeg tenkte å ta et eksempel. For deg som skal for eksempel starte å sykle, så er det jo sånn at du kan se på veldig mange forskjellige sykkelvideoer, se på hvordan de gjør dette, kan se på andre gjøre dette om og om igjen. Men hvis du aldri gjør dette selv, hvis du aldri sykler selv, hvis du skal prøve å sykle for første gang du gjør det, du har sett på kanskje 1000 timer folk sykle, men du skal prøve, så klart vil du ha problemer med å sykle. Dette er helt grunnleggende, altså så klart vil du slite med dette. Og derfor er det viktig å øve på å sykle kanskje 30 minutter hver dag, ikke sant? Øve på å sykle, øve. Og det samme gjelder språk. Når du øver på språk om og om igjen hver eneste dag, så vil du sånn naturligvis bli flinkere, og du øver på å lytte om og om igjen hver eneste dag, og du hører på mange forskjellige personer snakke, så blir du flinkere, og det vil bli lettere for deg å forstå andre, da vil det bli lettere å svare, fordi du forstår hva de sier. Så går vi på neste punkt, som da er nummer 2. Eksponer deg for språket. Gå ut og prøv språket overalt du er. Så hvis du bor i Norge, da har du et privilegium. Hvis du faktisk bor her, så snakker du norsk overalt du er. Uansett hvor du er, hvis du er på butikken, hvis du er på treningssenteret, hvis du skal låne bok på biblioteket, hvis du skal møte noen på en fest. Snakk norsk, alltid. Og hvis nordmenn prøver å snakke engelsk til deg, så bare fortsetter du å snakke norsk. Selv om de prøver, så bare ignorerer du at folk prøver å snakke engelsk. Fordi det er veldig vanlig at nordmenn bytter til engelsk når de hører at du ikke kan snakke norsk. Og dette er ikke for å være slem eller frekk. Det er faktisk fordi vi ønsker å være snille med deg og gjøre deg komfortabel. Vi liker ikke at du er ukomfortabel når du snakker norsk. Det er derfor vi gjør dette. Det er ikke for å være slem. Så bare husk på det. Og så en annen ting, hvis du ikke bor i Norge, så klart så er dette litt vanskelig å gjøre, men da bruker du for eksempel italki. Dette er en plattform der du kan finne masse rimelige lærere som du kan snakke norsk med. Og det trenger ikke å være en profesjonell lærer. Det er ofte at det er folk som ikke er lærere, som bare snakker for å snakke. Og det kan gjøre det, så bare kommer du til timen og for eksempel sier, kan vi lese gjennom en bok jeg holder på med nå? Kan vi lese, og så har jeg noen spørsmål, og så kan vi snakke litt om boka, for eksempel.
Det er en veldig god måte å holde praten varm med en lærer som ikke... Fordi det er veldig vanskelig for en lærer å ha time med deg hvis de ikke har en plan. Så hvis du har plan for læreren, så er de veldig glad for det. Du kan også så klart bli med meg i Norsk Society, som da er et produkt jeg har, der vi har månedlige samtaler med andre elever. Det er så klart noe du kan gjøre hvis du er interessert, og det er bare å kommentere under her hvis det er noe du ønsker å gjøre. Og det er da mellom A2 og B1-nivå i norsk. Nummer 3 på lista er da å ikke bry deg om feil. Ikke bry deg hvis du gjør feil, og ikke tenk på at andre dømmer deg. Fordi det som er litt interessant, det er litt det samme som, du vet, da du var i ungdomsskolen, hvis du var tenåring. Man tenkte hele tiden, hva er det andre synes om meg? Å nei, jeg sa noe galt, oi. Og så tenker du hele tiden over hva du sier. Jeg må være forsiktig med hva jeg sier. Kanskje andre tenker at jeg er rar. Og det er helt det samme man tenker når man lærer språk. Du tror kanskje at andre synes at du er teit, du snakker dårlig, at du snakker på en rar måte. Tvert imot, vi bryr oss ganske lite. Vi er faktisk veldig glad for at du prøver. Det er ingen som dømmer deg. Det er faktisk ingen som bryr seg om du gjør feil. Den eneste som bryr seg er deg. Sånn er det. Det er bare deg. Sånn er det i alle språk. Og jeg prøver ikke å være slem med deg, men sånn er det. Det er ingen som bryr seg. Og derfor må du bare prøve. Gjør feil. Si mange feil. Du vil så klart si ting på en gal måte, som for eksempel, jeg har en bil, jeg har bilen, eller jeg kjører bilen. Det er ofte at man sier disse ordene feil når man snakker, særlig når du snakker fort, så er det veldig vanlig at man snakker veldig fort. Og så, nei, jeg sa det feil. Jeg sa i dag jeg kjører bil, men du skulle si i dag kjørte jeg bil, og så videre. Så tenk på det. Ikke bry deg. Bare fake it till you make it. Det er det de sier på engelsk. Yes. Så tenkte jeg nummer 4. Snakk til deg selv. Snakk til deg selv. Så dette er faktisk seriøst noe du kan gjøre. Du kan rett og slett bare stå foran et speil og snakke til deg selv. Så bare sier, hei, jeg heter Thor, jeg kommer fra Norge, hva heter du? Ikke sant? Så snakker du til deg selv i speilet. Du kan også gjøre det når du lager mat. Hvis du står og lager mat, så sier du, hvordan sier jeg at I'm frying the food? Så sier du, jeg steker maten. Så da står du og sier, jeg steker maten. Jeg steker maten. Jeg koker vann. Jeg koker vann. Ikke sant? Hvis du har vann som bobler, det koker, så sier du hva du gjør. Ikke sant? Men så klart du gjør dette når du er alene. Det er kanskje litt rart hvis du er offentlig og snakker til deg selv. Da vil jeg heller at du snakker til andre personer. Men ja. Også en annen smart teknikk er å henge opp lapper rundt omkring i huset. Heng lapper opp i kjøleskapet. For eksempel du har et glass med jordbærsyltetøy, så skriver du på lappen jordbærsyltetøy, og har post-it-lapper på dette. Så da har du det, eller du henger lapp på døra, så skriver du en dør. Ikke sant? En dør, det er maskulin. Ikke sant? Hannkjønn, en dør. Så henger du lapper overalt i huset, og til slutt ser du bare masse gule lapper. Og når du husker lappen, så bare tar du bort lappen, og så vet du, jeg vet hva det er på norsk. Og husk at du sier ordet når du ser lappen. Ja. Siste punkt er da nummer 5, rutiner. Det er veldig viktig å ha rutiner når du lærer et språk. Øv i 30 minutter hver dag, eller annen hver dag. Helst 3 til 4 ganger i uka, minst. Og ikke bare 1 time i uka. Det er veldig viktig at du, og ikke bare en gang du øver, det er veldig viktig at du gjør det hver dag. Ok, kanskje 20 minutter, 30 minutter, ok, det er greit. Så øver du.
Og jeg vil anbefale deg å ikke bruke Duolingo i dette tilfellet. Grunnen er at Duolingo er en sånn snarvei. Det er en sånn kjapp måte å lære språket på, men du lærer ikke så mye. Det er veldig sånn, du prøver å få liksom, bra jobba, eller du sier at osten snakker til meg, eller sånne her setninger som er veldig unødvendig å lære seg. Veldig viktig å ha 30 minutter, for eksempel du har en bok, du følger noen oppgaver, og du løser noen øver på oppgaver. Eller du har flashcards, der du har og øver på det. Du kan også følge disse videoene jeg har på YouTube, du kan se på de. Og så skriver du ned notater på ting du har problemer med. For eksempel du har 8 nye adverb, så skriver du ned adverbene, og så prøver du å skrive en setning med adverbene. Og så kan du bruke for eksempel ChatGPT eller noe sånt. Så skriver du til datamaskinen, er denne setningen riktig? Og så får du svar. Ja, det er på en måte, du gjør dette hver dag. Du har din egen måte å øve på. Og så klart, du har jo mine kurs du kan bli med på, hvis du er interessert i det. Men bare husk å ha rutiner. Øv hver dag, så blir du flinkere i norsk. Og så prøver du å snakke hver dag, ikke sant? Som sagt, hvis du ikke bor i Norge, snakk til deg selv. Finn en billig lærer på italki eller noe sånt. Finn en gruppetime å snakke i. Kanskje du finner et forum der du kan skrive mye på. Prøv å finne noen språkkaféer i ditt nærområde der du kan bli med å snakke. Du kan også bli med i Hello Talk, Hello Talk, som er en sånn app du kan snakke. Tandem, jeg vet ikke om det er noe greit. Du kan søke på Tandem norsk på internett, og så finner du kanskje en partner du kan snakke med. Det er mange forskjellige måter å bli flinkere å snakke på. Og alle disse 5 tipsene er det du trenger å følge for å faktisk bli flinkere til å snakke. En stor del av dette er å lytte. Og for å bli flink til å lytte er å høre på podcast, ikke se på video, podcast. Så hvis du for eksempel har YouTube, så tar du bort skjermen og du lytter. Og hvis du gjør det, så må du bruke mye muskler på å lytte, og du ser ikke undertekst. Hvis du ser underteksten på for eksempel Netflix, så bruker du 2 muskler. Du bruker for å lytte og se. Men du må fokusere på å lytte. Når du lytter bra, så klarer du å forstå fort, og du klarer å svare fort. Og det er ofte, hvis du ikke klarer å høre hva du sier, så stopper du opp, ikke sant? Hva sa du? Jeg vet ikke, kan du ta på engelsk? Ikke sant? Det er ofte, er du i samme situasjon? Det kan skje ofte, det skjer hele tiden med meg når jeg skal snakke japansk. Fordi jeg prøver å snakke japansk, og det er veldig vanskelig. Og det er det at man stopper opp som er problemet når du snakker et språk. Yes, det var da mine tips for i dag. Jeg håper dette var nyttig. Og ja, gjerne skriv en kommentar hvis du har noen tips til andre som er i denne videoen og ser på. Og ja, jeg er sikker på at alle vil sette stor pris på hvis du kommer med noen tips i tillegg. Men ja, takk for i dag. Du får ha en fin dag videre, så ses vi senere. Ha det bra.